Så det du sier at du og fire venner var på snøbordtur? I en brakk beinet? Dere brøt inn på et nedlagt hotell for å søke ly. Og der på hotellet så ble vennen din drept. Sånn her, eller? Ser mer ut som et fødselsmerke, synes jeg. Hallo? Det noen der?